God dag alle sammen, mitt navn Fredrik, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så jeg tilbake med Clash Royale, fordi vi nådde 500 likes på forrige Clash Royale video. Og det er kjempekult, jeg synes det er kjempeartig at dere er aktiv i kommentarfeltet. Så i gangen her, så skal jeg ta og strekke meg opp til 600 likes. Så klarer vi 600 likes, så blir det nok en Clash Royale video i neste uke. Så det har vært kjempekult. Så det vi skal ta og gjøre i dag, det er at vi skal ta og teste deres deck. Det er en god del av dere som har kommentert deck i kommentarfeltet, og det setter jeg stor pris på, for vi skal ta og teste ut deres i dag. Så bare for å gå gjennom det ganske kjapt her nå, så har vi det første dekket her nå. Det er nummer 1, og det er det FUT-legenden som har kommentert, eller FIFA Ultimate Team-legenden som har kommentert, og det er da Hex, Valkyrie, Nissa, Musketeer, Bear Goblins. Jeg har det på engelsk, beklager for deg, jeg vet ikke hva jeg sitter til norsk. Jeg har orket gjøre det der. Jeg har kjempe, jeg har pila, og så er det ildkule. Og dekk nummer 2 er da fra Me The Marcus, som foreslo Hog Rider, Nissetønne, Fire Spirits, Archers, Infernotorn, Skeletten Armé, Spear Goblins og Spell til slutt. Og det siste dekket, dekk nummer 3, er fra Eskil Gule, som foreslo Pila, Ildkule, Kjempe, Barbara, Valkyrie, Alakei Horda, Trollmann og Skeletten Armé. Det er ganske, veldig mange høye kort på dekket her. Det har en gjennomsnittlig kost på 4,3 elixir, og det er veldig, veldig dyrt. Men vi skal ta og prøve ut dekkene deres i dag. Jeg har også kommet til level 7, og er god vei på å komme mot level 8. For jeg har kjempelyst til å prøve ut dette tournament-greiene her, som er på en side her. Men jeg er jo ikke i level 8, så jeg får ikke til å prøve ut sånne ting som kommer ut sånn her, sånn dobbelt elixir eller kort, eller hva søren av det her game mode som var som kom for litt siden. Men da tar vi bare og kjører på, vi velger dekk nummer 1. Forresten, ta gjerne og kommenter det dekket du vil at jeg skal bruke i neste video. Dette er da alle kortene jeg har. Jeg har ikke noen legendaries eller noe sånn ennå. Men bare vent, folkens, bare vent. Vi kommer til å få gode kort etter hvert, og det kommer jeg til å love dere hvis dere ønsker mer Clash Royale på kanalen. Så jeg har fortsatt redd av 6. Jeg har 1920 på kalla. Jeg er supernærmere redd av 7, så klarer vi å komme oss redd av 7 i dag, så er vi kjempebra. Så da klikker vi bare på battle, og så hopper vi inn i matchen, rett og slett. Ok, skal vi se. Der. Da starter vi. Hva skal jeg plassere ut først, si? Jeg tenker jeg skal ta og plassere ut musketer først. Jeg plasserer en Hex, da er det for så vidt egentlig ganske greit. Jeg tenker å ha en... Ok, Karsil, nei, ok, vær still. Ah, nærme, det er veldig nærme. Skal vi se, jeg tenker å plassere ut en... en Giant der, så... Nei, ok, det fungerte ikke veldig bra egentlig ikke. Nå tenkte jeg litt annet feil her, nå tenkte jeg litt annet i fremtiden. Skal du si fremtiden? Herregud, hvor gammel jeg er nå. Fremtiden faktisk, jeg har blitt 60 nå, eller? Men jeg tenkte litt annet litt forover. Ok, kjører på med Valkyrie først i alle fall. Så jeg har en veldig fin bullup, og en veldig grei måte å komme meg fremover. Han plasset ut det der, han ja. Ok, han plasset ut det, han ja, den ledningen der. To stykker, å fy flate. Neida, å nei, å fy flate, denne kisten her er jo slem da. Den her er jo skikkelig kjent. Vi tar dem ut. Kom igjen, Ja da, før de nå rå. Åh, det er herlig. Det er utrolig herlig. Det er så bra. Han brukte opp hele 10 elixir på dere der, bra. Han brukte den Remiro-kardet som jeg ikke har i det dekket her. Men, nå kjører vi på igjen. Han bruker veldig mye typer som er oppi... Bruker veldig mye luftkort, skulle jeg si. Bruker mye drager, lakeia og det der greiene der. Selvfølgelig skal han få lov til å bruke det. Men nå må vi begynne å komme oss litt lenger fremover, altså. For nå merker jeg det at det er han som har overtaket på meg. Og jeg er ikke så veldig overtaket på han, men se der da. Nå begynner vi å ta igjen. Musketeeren og Hexa jobber seg oppover. Ta ut Hexaeren da, kom igjen da. Ta ut Hexaeren da, kom igjen der da. Kjempebra. Kjempebra, kom igjen da. Skad det tårnet her, kompis. Skad kornet her. Skad det tårnet her. 300 igjen. Så bra, så fint. Vi kan bruke ildkulen på å ta ut tårnet veldig snart. Den tar ikke 300 akkurat, men tar den 260, tror jeg, sånn, rundt det. Og nå er 60 sekunder igjen. Så spennende, så utrolig spennende. Da kjører vi i alle dager kapper og strategi av denne uke. Ja da, alle sammen. Ja, så bra. Så herlig, nå bygger vi oss. Nå skal han få et mareritt av en annen verden. Han er et kompisen her nå. Kompisen min her nå skal få et mareritt. Å, fy flate. Klarer dere å ha? Det er jo det som egentlig er først med deg. Skal vi se. Ta ut en fireball der nå.
Sånn, åh, det er sånn det blir så bra, det er sånn det blir så bra. Det er så bra. Nå ser vi, nå ser vi, nå ser vi, nå ser vi to kjemper. Ja da, ja da, ja da, det her skal gå så bra. Det her skal gå så bra. Nå vet du, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Plass ut en av heks, en av heks. Vi har to kjemper og to heks. Fy flate. Fy flate, sier jeg bare. Plass ut bare arrows der. Ok, jeg tror ikke han har en sjans, jeg tror ikke han har en sjans, eller jeg. Vi tar det ut, vi tar det ut. Ja da, vi tar det ut. Kjempe, kjempebra futlingendene. Dekket ditt funket jo egentlig ekstremt bra, så jeg kommer til sikkert å bruke mer også. Gullkiste, og faktisk har vi fikk fått en gullkiste her. Den kan vi bare ta oss og åpne med en gang, siden jeg har masse helstid og sånn her. Åh, hvilken ballong, et kort ballong som jeg ikke bruker selvfølgelig, men det er jo stilig, det er moro. Ok, så da skal vi gå over til dekk nummer to, som var fra Me The Marcus. Jeg har et lite jukselapp her på skjermen, eller jeg har en notisblokk hvor jeg har skrevet en av dekkene, så jeg husker på den andre hans her sånn. Så dekk nummer to, det er fra Midi Marcus, som var den portalen her. Så da tar vi bare å kjøre på. Ok, så jeg håper virkelig jeg kommer meg til Arena 7 i denne episoden her, altså. Det har vært kjempekult. Ok, nå ble det jo bare kort som jeg kan rushe med, da. Som jeg kan... Det er ikke noe som er veldig sånn defensive kort, skulle du si. Ikke sånn som kan bygge opp et veldig, veldig stort... Ok, det er greit. Det er sånn det blir litt utfordrende for meg, da. Selvfølgelig. Vi plasser ut et Eternatorn her nå. Jeg tror vel, jeg har aldri brukt en Eternatorn før, men jeg har bare sett folk brukt det, og det er super irriterende. Men, vi prøver. Vi kjører på. Vi skal ta oss og prøve. Hvordan vi helt skal bruke dem her, er litt usikker på. Bruker jeg den der. Den er grei. Goblin Barrel tar jeg bare clash oppi der nå. Nå får jeg skade det tårnet litt i hvert fall. Nei, ellers så bruker jeg den der. Det skal han fullt forlåte. Ok. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Ok, de skadet ikke så veldig mye de der fire spiritsen, altså. De gjorde ikke det. De gjorde så absolutt ikke det, altså. Men det er litt artig, også. Er det jo. Så skal vi se her nå. Nå tar jeg plassen ut 12 mann, og da blir det litt mer vanskelig for meg, vet du. Ok, vi plasser ut den der. Jeg vet ikke på hvordan Infernotårnet er til 12 mann, og det var tydeligvis ganske bra, ja. Den fungerte veldig, veldig bra, men han klarte ikke å komme seg så mye lengre. Åh, for faen. Åh, for flate. Nå må jeg virkelig ta det. Ta det. Åh, vi sitter i vann. Vi har sittet i vann. Ok. Ok. 5, 6. Jeg må prøve den her. Jeg prøver den her. Prøve litt igjen i rush i hvert fall. Så kommer sikkert å plasser ut pilene igjen. Bare venter på det. Plasser ut. Ok. Plasser ut med skvettvarme. Jeg får faktisk... Hadde en god del skade fra tårnet for, faktisk. Da passer jeg bare ut til Fire Spiritsen, så tar ut resten av gjengen her. Resten av kompisgjengen, kan du si. Så da fungerer det jo kjempebra. Ok, et deck som jeg faktisk så for lenge siden, ja, det begynner å bli en god stund, jeg tror det begynner å bli en 2 ukers tid. At han brukte Infernotårn, han brukte Lakehorda, han brukte Ildkule og Infernotårn, han brukte den. Det var et sykt OP-deck som han tok meg ut veldig, veldig lett på. Ok, Archers. Åh, jeg hater når de bruker Rage her. Jeg hater det. Jeg bare hater det, rett og slett. Jeg hater når de bruker Rage. Åh, jeg blir så... sur selv, skal jeg si. Sånn, og nå tar vi og kjører på. Nå har, synes jeg, han har brukt opp en god del kort. Jeg mener Elixir. Så tenker jeg at vi skal ta og kjøre på. En ting jeg kunne gjort, jeg kunne brukt de mirror-kortene mine mye bedre enn det jeg har gjort. Jeg har ikke brukt dem så veldig bra, egentlig. Jeg har brukt dem veldig, veldig dårlig. Kom igjen da. Ta opp det tårnet her, da. Ta opp tårnet her. Ja, da, vi fikk det ut. Så bra. Så fint. Så herlig. Vi fikk ut tårnet. Og når vi fikk ut tårnet, så vil jeg si at vi faktisk har en mye... Vi har en bedre sjanse, i alle fall, da. Har vi. 6, 5, 4, 3, 2, 1... Vi har ikke så veldig mange sånn, hva kan jeg si, faktisk veldig mange, åh for faen, nå går jeg ned, åh for flott, nå går jeg ned, jeg er så død, åh, fy flate, åh, fytti katta, hva skal jeg gjøre, kom igjen nå, jeg må ha tønnene, vær still. 48, kom igjen, vær still, jeg vil så vinne her. Vær still, ikke bruker han. Yes, vi vant faktisk den kampen her, jo. Hjertet mitt, folkens, hjertet mitt nå, det dunker. Jeg var så gira på å vinne denne kampen her, at det var helt sykt. Åh, det er helt sykt. Åh, fy flate.
Åh, nå har jeg 250 puls her. Vi vant faktisk i kampen her også. Det er kjempekult. Det er superkult. Så dekket, Mine Marcus, ditt dekk, det fungerte kjempebra. Det manglet noen kort som skulle vært litt mer så defensiv, for at vi, det var liksom, Inferno 2, det fungerte ganske bra faktisk. Det manglet noen kort altså, som for eksempel, hva var det som manglet? For eksempel en kjempe, en heks, eller whatsoever, det manglet et eller annet altså. Men da går vi over til siste dekket, som er da fra Eskil Gule, som jeg var her. Dette var det dekket som har veldig, veldig høy eliksirkostnad. Så jeg gleder meg veldig mye til å se på hvordan dette kommer til å gå. Så jeg håper virkelig at jeg vinner denne matchen her også. Så vi kjører bare på, klikker på battle, og så begynner vi å fighte. Ok. Som alltid så er jeg supersynt på å se hvordan dette går. Men vi starter. Vi kjører på. Plasserer en valkyre her, så den får jobbe seg oppover, så vi får mer og mer eliksir. Plasserer ut en sånn der, da bruker jeg bare pilene mine. Den er greit der. Og han bruker en sånn der, Anja. Ok, skal vi se. Nei, ok, jeg tror kanskje jeg gir litt av en F inn der, egentlig. Det burde jeg egentlig ikke ta gjort i det hele tatt. Da bruker jeg en Zap. Åh, det var jo smart da. Det var jo kjempesmart. Det var jo supersmart da. Men greia er at nå har han brukt opp absolutt all av eliksiren sin på den siden der. Som vil si at jeg kan ta ut tårnet hans, og han tar ut tårnet mitt. Enkelt og greit, da bytter vi på, kan vel ta oss i. Så nå skal vi se, 6, har vi noen til her nå? Nei, ok, da venter vi, da sparer vi, vi venter. For nå vil jeg bygge meg opp et line-up med kjempen, trollmann og lakeihorden. Det tror jeg kan bli et veldig, veldig, veldig kraftig line-up. Sånn, 6, 7 der. Plasser jeg ut giant min der, og jeg har ikke nok til trollmannen helt ennå. Inferno-tårnet, ok, det plasser jeg ut den helt der. Ok, nå kjører jeg på. Håper forhåpentligvis så går det her bra hvis den ikke plasser ut en mini-petka bak her nå, eller en musketer for eksempel. Ja, den skader litt rann også, men giant skal få lov til å ta litt denne skader den nå. Og vi er på godt vei over halvparten nå også. Vi er på godt vei over halvparten. Å fy flate. Si det du. Da ser jeg bare Valkyrie bare for å ta alt den musketeren der også. Det er ikke liksom brukt noe unnvendig. For å liksom... skader det der tårnet mitt. Men vi har som sagt veldig, veldig høye kort. Det fungerer veldig, veldig bra nå. Nå vil jeg litt grabber seg jeg kan gjøre. Jeg plasser også ut den skrittene han med. Men den zappen her, altså den liker jeg. Jeg liker veldig godt at han bruker den zappen der. Det er veldig, veldig smart. Og der gjorde han et kjempegodt angrep og plasser ut den der valkyren der og så. Det var veldig, veldig bra av han. Det var ekstremt bra. Han savet seg der, skal du si. Sånn, det er fireball. Plasser bare til den der, så han ikke får til det. Og jeg vil ha ut det der tårnet hans, ass. Det vil jeg, så absolutt. Jeg vil ha ut tårnet hans. Sånn. Der. Trollmann. Vi skulle gjerne ha dere barbare også. Vi skulle gjerne ha barbare nå med. Kan vi bare... Ok, drit det. Vi plasser ut skritten av meg. Jeg prøver i alle fall. Jeg prøver. Kom igjen, trollmann. Kom igjen, trollmann. Nei, ok. Fokuset er litt annet på andre ting her også. Det er det som jeg er veldig glad for, men fokuset er på noen andre ting her. Sånn. Tar bare ut den der. Å, fy flate. Sånn. Plasser jeg bare velkyr her da. Nei, men kjapp, altså, skader de ekstremt med de der barbarene her. Det yter meg litt annet, egentlig. De skader så mye, men der, det går bedre her nå. Men fortsatt så vil jeg ha ut de der tårnene, altså. Jeg vil ha ut de tårnene. Så jeg må skape et ekstremt ekkert line-up for den, som er veldig, veldig ekkert. Gianten der, sånn. Og vi må ha lakeihårene der. Vær still, vi må ha lakeihårene der. Nei, ok, de skader ikke nok, for det er det som er greia, de skader ikke nok. Der, der kom han i alle fall ut. Supert, trollmann, vi ser den. Vi får bare små skader, altså. Vi får ikke noen sånn skikkelig, skikkelig bra line-up. Vi får ikke det, og det synes jeg er så trist. Jeg bare bruker farmballen min nå. Det der var utrolig dårlig gjort av meg. Jeg skulle ikke brukt farmballen på der. Så absolutt ikke. Nå gjør jeg en stor, stor, stor tabbe, egentlig. Å, forlåt, nå er det en ting, Jeg tror den her går ned. Der går ned. Nei, det går ikke det. Ok, klarer vi å holde det i 10 sekunder til alle fall? I 10 sekunder er alt jeg spør om. Nei. Hva gjør jeg nå? Hva er livet? Nei. Det er så nærme. Det er så utrolig nærme. Det er så nærme, altså. For at vi klarte det der. Det er så nærme.
Det er jeg så utrolig nærme. Jeg gjorde en god del dumme ting der. Jeg skulle ikke kjørt bort ildballen min der også. Jeg må tenke mye bedre gjennom, for det her var virkelig, virkelig dvalet meg. Jeg skal ta og prøve en gang til, bare for å se hvordan det går. Men først skal jeg bare ta og åpne absolutt alle silverkistene mine. Og se hva jeg får. Oi, sånn. Der. Jeg så også noen kommentarer at alle, hvis du får sølvkista, så blir det en åpeskiste. Jeg skjønte ikke greia med det. Hvis du får fem stykker på da. Jeg skjønte hvor ikke greia med. Men... ja, ja. Litt. Vi kjører på battle. Vi kjører på med en gang til for å se hvordan det her går. Og nå skal jeg begynne å tenke litt mer strategisk, for det her fungerte ikke. Nå har jeg virkelig tenkt litt mer, litt bedre enn det vi forrige gang. For han klart, han hadde et deck som faktisk tok å... Oi, en golem. Og han faktisk et deck som klart å beseire. Men kortene mine er ganske så enkelt og ganske så greit. Utrolig bra kort, egentlig. Var det. Så, vi plasser ut magien der, skeletten armen for å bare komme til å ta ut den der golemmen der. Han bruker valkyrie og pilene der, altså. Ok, da må minnenholden min slå opp det. Han bruker pilene sine nå, og da har han ingen annen måte på. Ok, han har den der. Den er grei. Den er grei. Skal vi se hva fireball for masse skade gjør den, egentlig. Den gjorde... ok, den gjorde litt vennlig. Ikke så alt masse, den gjorde litt vennlig gjorde den. Men da er vi Square. Han fikk en veldig fin skade på tårnet mitt der, men da er vi Square. Da har jeg tatt ut alle sammen, og han kommer garantert til å gjøre det der igjen. Så da må jeg være sikker på å være klar på å bare forberede på det neste pushet hans. Jeg kan selvfølgelig ta og prøve å pushe litt av det selv, men det får vi se på. Jeg plasserer bare i alle fall en Valkyrie ut her, så den får jobbe seg oppover. Den plasserer selvfølgelig ut Gollumen igjen, ja. Gollumen. Gollum. Hva sa Gollum? Nei, slutt da. Nå begynner jeg å sitte her. Ok, Gianten kjører jeg på. Og Lakeo-orden. Jeg skulle egentlig da brukt... han kjente du pilene sine nå veldig snart nå. Bare venter jeg nå, kjente du ut dem. Jeg bare venter på dem. Kom igjen, pilene. Der kom jeg, vet du. Der kom pilene. Der kom de. Men det går fint, for hvis du ikke bruker pilene der nå, så tok jeg hele fall skrettene av dem her nå. Oi, i alle dager, hva var det her for noe? Å fy, flate Ashburn her. Det her var tøff, egentlig. Men da... skal jeg bare dekke mot han, for nå er Giant min, han har litt grann liv igjen. Ok, det fungerte ikke så veldig bra egentlig som jeg hadde hoppet på. Vi gjorde det ikke. Men der kan vi bare ta ut med Valkyrien for meg, du. Nei, still. Thank you very much. Ok, så da er det dobbelt eksir. Det er ett minutt igjen nå, og nå må jeg lande opp et skikkelig, skikkelig, skikkelig fint push, som er et veldig, veldig ekkert push også. Sånn 8, 9 og... 10 plasterer ut en Valkyrie foran der, og Barbara. Samtidig som jeg plasterer ut en kjempe der, og så blir de fokusere på fernoplanen der nå. Ok. Ok, det der fungerte ikke så mye. Det der fungerte overhovedet ikke sånn som jeg ville at det skulle fungere. Overhovedet ikke. Det der var egentlig veldig, veldig dårlig for meg, for det fungerte ikke i det hele tatt. Og der tok en tårnet mitt, og det ser ut som å tape det her, ja. Ja, så plasserer vi ut frem. Ja, vi har ikke en sjans å ta det tårnet der på den siste der nå. Vi har ikke det. Jeg tror det rett og slett er for høy kort, altså. Det er veldig, veldig høy kort som jeg brukte dekket her. Men det er et triks å mestre sånne her dekk også. Så absolutt. Men, i alle fall, jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så har det vært kjempegult om du kunne klikke igjen en tommel opp, og klarer vi 600 likes. Så kjenner jeg en ny Clash Royale-video i neste uke, og så må du huske å kommentere ditt deck i det kommentarfeltet. Det fungerer ganske bra med det her med fra The Foot-legenden og Marcus og Eske Gule. Det var veldig, veldig, veldig bra deck. Var det, så det har fungert veldig, veldig bra. Så tusen hjertelig takk til dere, folkens. Så får du ta lenge en kommentar, så får du ta abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ok? Ha det bra.